Da er det Sofie Myhr på søndag, Morten, og medaljekrigen og kampen fortsetter med uforminsket styrke. Det gjør han, og det er ikke uventet. Vi har visst det at i noen uker, i og med at vi har inntatt den posisjonen som vi har gjort, at denne fasen på sesongen, det blir viktige og avgjørende fotballkamper. Så det er dette vi jobber for, og det er dette vi skal være med på. Så søndag er det ny kamp i medaljekampen. Ja. Status quo etter siste runde, så satser på en litt mer avgjørelse nå? Ja, time will show. Det er sånn at nå blir ikke det noe sånn voldsomme utslag på tabellplasseringene, men Røa fikk litt luke sist, og så blir det om å gjøre å være på dekk og komme ut av disse kampene med størst mulig poengse. Ja. Kjempeflott. Lykke til. Den er god. Takk det samme.